Ja, synes jeg det. Ja. Det er en uke med kamp igjen. Og det er gammelaget med Mesjøsene som får besøk. Hva tenker du om kampen nå går for match? Nei, jeg tenker at det blir gøy å spille kamp igjen. Vi har ikke spilt kamp på en uke. Nei, det blir gøy å møte gamle lagkammerater og spille kamp mot dem og ja. Forhåpentligvis vinne. Du nevnte litt nå. Hvordan blir den kampen for deg sånn personlig? Nei, det blir jo en kamp som alle andre kamper. Det blir en litt rart før kampen å se kjente fjes og sånn, men det går forhåpentligvis bra. Hva skal du gjøre da for at det skal bli 3 poeng igjen her på arena når kampen løses av? Nei, forhåpentligvis spill, og forhåpentligvis spill bra, og hjelpe laget til å score mål og ikke slappe inn mål. Ja. Er det noe som du... Så du sender jo medskillene ganske godt fra før. Er det noe som tilsier at det ikke blir 3 poeng igjen her når dommeren er så flyttet av første gang? Nei, altså... Alt tilsier jo at vi skal kunne ta 3 poeng. Vi har vært gode, og Mesjøen har ikke vært så gode, så forhåpentligvis så kan vi gjøre det bra. Ja. Vi må snakke litt om cupen nå. Når vi først er inne på laget fra Nord. Dere har fått... dere skal spille deres andre runde og cupens offisielle tredje runde. Mot Tromsdalen, borte. Hvordan kjenner du til det laget fra før? Nei, jeg kjenner ikke så godt til Tromsdalen. Jeg vet faktisk ikke helt om jeg har spilt mot dem i seriesammenheng før, men jeg kjenner til treneren. Han er en bra trener, og ja, han har jo klart å slå ut Mesjøen og sånn, så de har jo gjort noe bra. Ja. Det er sikkert en stor lat dere er favoriter i den kampen mot Tromsdalen. Ja. Men er det noe som er det noe som kan gå galt? At dere går videre, hva skal til for at dere... er det noe som tilsier det? At dere ikke greier det? Ja, det er jo alltid sånn. Det er jo bare én kamp, så cup er jo cup og alt det der. Så det kan jo gå gærent, men det skal jo ikke det. Det er vel... De har andre divisjonslag, og vi spiller litt toppserien, så vi skal jo være ganske mye bedre. Ja. Så vi må jo bare gjøre det vi er gode på, og så vinne kampen, rett og slett. Jeg sier tusen takk, og lykke til. Takk.